Og det er jo skrevet litt seriene. Og så er jo her av og til, så får du mat her, så går du ned på den rosebusken der. Den er jo snøga. Yes. Kille, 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 kommer da, skal du få brød. Serien, ja. Serinspising. Kom da, kille. Kille, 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 kom med. Se her er brød. Kom. Kom da. De megge, kom. Kom nå da, fort da nå. Kom nå, så ikke vær så dum. Se her. Her er brød. Kom nå. Nå kan du gå etter brød. Fort da nå da. Det er ferskt fransk brød, det med. Ja, det er ferskt fransk brød. Du får ta den der gulrøtten her. Få etter opp. Ja, ja. Å, det er godt, sa han. Ja da. Og få litt brød her. Ja, flink jente. Kille, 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 flink jente. Det er husdyret mitt. Ja. Nei, du må ikke gå. Må være her. Nei vel.